Hello. Ja, nesten Vikings da, men ikke helt. Dette er Hengist. Jeg vet ikke. Men det er fra designer Uwe Rosenberg, og han er jo fantastisk kjent for mange spill, blant annet Kaverna, som jeg er veldig glad i, og Patchwork. Og dette er nok et tomannsspill, litt som Patchwork, men det er jo helt annerledes å spille det selvfølgelig, helt andre regler. Og en veldig kul båt. Hvis det er en 3D-båt, da må du være bra, ikke sant? Ja. Tingen med Uwe Rosenberg, det er at han har fått et visst rykte på seg nå for å lage gode spill. Og da kommer litt sånn forventninger av han. Og forventningene til det spillet her, med så mange ting som skjer, altså komponenter, så tror jeg også forventningene for spillet er ganske bra. Og de som har høye forventninger, tror jeg blir ganske skuffet. De som har ingen forventninger, ja, der kan ikke saken litt annerledes. Det du ønsker å gjøre spillet her, det er selvfølgelig å få mest poeng. Og her ser du de forskjellige poengverdiene som jeg får. Du har 5, og faktisk 9, og 4, og 5. Så 9 er jo desidert mest verd. Så du ønsker deg å hoppe av båten, som blå spiller, hoppe ned dit, og så reise ned til nyeren. Men, du ser her, her er det da en kostnad, du må betale en gul og en brun for å komme dit. Og så er det en brikke her som sier et eller annet. Hva er den for noe? Men ok, da må jeg betale brun og gul. Da trenger jeg det kort for hånd, så jeg betaler en brun og en gul for å gjøre det på min tur. Så, og så reiser jeg ned. Nå skal jeg, uten å vise det til min motspiller, se på denne hvor ferden tar meg hen. Oi, oi, se her, vet du. Den blå går jo faktisk ikke ned dit, den går dit, til femmeren. Det var litt dumt. Men jeg tar det, uten å vise til motstanderen min, så tar jeg femmeren, og så går jeg tilbake igjen til start der oppe. Og da kommer spørsmålet, skal jeg bruke en ressurs på å se på den? For jeg kan bruke sånn her jokerkort til å ta kikke på den, før jeg går videre. Og for å indikere at jeg har kikket på den, så legger jeg min farge der, som sier at, ok, jeg kan se på den brikken hva som helst. Og da vet jeg at, ok, jeg reiser ikke ned dit for å komme til nyeren. Jeg reiser ned dit for å komme til nyeren. Men da må jeg ha brun og lilla. Og det har jeg ikke nå, men jeg har brun og... Ja, nå har jeg brun og lilla. Og sånn er det. Men ting er at vi spiller jo andre hver gang, så når jeg har gjort ett trekk, så gjør du ett trekk med alle dine. Så du kan hoppe av med alle drinene hvis du vil. Sånn her. Og så videre. Hver gang noen spiller et sånn jokerkort, så går båten videre. Og videre. Og videre. Og videre. Hver eneste gang. Så det kan ikke alltid lønne seg å spille for å se på dem, men av og til så spiller du ikke for å se på dem, kun for å flytte båten. Det kan også være gunstig, for det er andre poeng borti her. Men hvis båten reiser videre, sånn, så tar vi bare det bakeste brettet her. Det var synd for de blå. Da går de tilbake til båten. Og så flipper vi det rundt og legger det her. Og finner 4 nye skatter som legges tilfeldig. Men de legges alltid i stigende rekkefølge, da. Det har jeg ikke gjort her. Og så legger vi på en ny sånn her brikke i fra bunker. Akkurat som Patchwork, så er det et veldig enkelt spill å komme inn i, og det er enkelt å lære seg. Ulikt Patchwork, så er det veldig mye sånn tilfeldigheter her. For det er kortene som bestemmer hva du får lov til å gjøre, utifra hva som er tilgjengelig her. Men du kan bestemme litt på hvor mange kort du får hver gang i din tur. For antall figurer du har oppe her i Hinterlands bestemmer hvor mange ekstra kort du kan trekke. Så du kan ende opp med ganske mange kort, men selvfølgelig, du kan ikke ha uendelig mange kort på hånd heller. Så, hvis du kommer til spillet her og tenker at, dette er et skikkelig solid spill for to spillere, så tar du feil. Dette er et veldig casual spill for to spillere. Du har kort på hånd, du ser, ok, jeg kan reise dit, og du kan bare kose deg litt mens du spiller. Det er ikke noe dybde her i det hele tatt. Det er sånn litt timing, sånn at nå skal jeg gjøre det, nå skal jeg det, skal jeg gidde å gjøre det, eller sånn. Men det er veldig lite vanskelig valg å gjøre i spillet her, men det er valg, det er det. Så det er et kjekt spill for de som ønsker noe enkelt noe. Og det er, som du ser, det er veldig fint. Det er det absolutt, som en 3D-båt, topp til også. Men det er ikke noe skikkelig strategi her. Det er det ikke i det hele tatt. Så hvis du fant en strategi, glem det. Ikke spill dette her. Du må ta det som det er. Ok, det var det for denne gang av Brettspillet Takas. Jeg håper du har fått en godt inntrykk av spillet. Og om du liker det eller ikke, det er opp til deg. Ok, inntil videre. Ha det gøy, og spill bra.